Hei alle sammen, jeg heter Dan Levi, og jeg vil vise hvordan jeg koder med AI, sånn jeg faktisk gjør det i praksis. Det finnes masse tutorials der ute, og mange av dem er bra, men jeg ser også mye vibe-koding. Folk som bare skriver 'lag en app som gjør X', og så trykker de enter og håper på det beste. Og ja, det funker ofte. Du får en app som starter, knapper som klikker og ting som ser riktig ut, men under panseret, da kan det være litt kreativt kaos. For det som skjer er egentlig ganske enkelt. AI er ikke magisk. Den følger instruksjonene dine. Og hvis instruksjonene er vage, så får du vage løsninger. Så i denne serien vil jeg vise deg den store forskjellen på kan du bare lage dette og gi AI et skikkelig rammeverk. Før jeg skriver én linje kode, gir jeg AI nok informasjon og verktøyene til å definere tydelige rammer som hovedmål. Hva bygger vi, og hva er suksess? Kjøremiljø, for eksempel Node.js, og hvilke versjoner og verktøy. Frontend, for eksempel React, og hvordan jeg vil strukturere komponenter. Stil, hvordan det skal se ut, hvilken retning og hvilke regler som gjelder. Typografi, hva som er lov, hva som ikke er lov, og hvordan ting skal føles. Målgruppe, hvem dette er for. Visuell identitet, estetikk, atmosfære, fargepalett, bevegelse og interaksjon, logikk og tilstand, hovedlogikk, state management, datalagring. Ok, det var mye. Men poenget er ikke å gjøre dette tungt. Poenget er å gjøre det tydelig. Og når du gjør det, så skjer det noe ganske gøy. AI slutter å være en litt kaotisk praktikant, og blir mer som en strukturert utviklerbuddy. Så hvis du har lyst til å vibe-kode litt mindre, og bygge ting som faktisk er ryddige og vedlikeholde, så er du på riktig sted. Ok, la oss hoppe rett inn i det. Dere har sikkert lest hva som står på skjermen her. Så det er det vi skal lage. Vi skal lage to-do-list, for det er ganske vanlig å begynne med to-do-list, men det er kjedelig. Så vi skal gjøre det litt mer spennende. A productivity tool weaponized by anxiety. Tasks have strict deadlines, 30 seconds to 5 minutes, set by the user. As time runs out, the interface corrupts, text glitches, audio drones rise, and the app gives the user threats. Miss a deadline and everything gets erased in a jump scare death state. Så det er konseptet. Så hvordan forklarer vi AI-en at den skal lage denne appen? Vi har jo alle disse her tydelige rammene vi har lyst til å få på plass. Jo, da har vi en system prompt mal. Og den har vi her. Så kan vi zoome inn litt. Her så forteller jeg identity text stack. Her beskriver jeg runtime, frontend, styling, philosophy. Ikke sant? Men hvis du ser, så er dette her replace me, alt dette her er replace me. Så hva er det jeg egentlig tenker på her? Jo, jeg vil ta konseptet, så vil jeg fortelle AI-en om å redigere denne, slik at vi har en bra system prompt. For her har vi veldig mye regler. Vi har bare ikke fylt det ut helt ennå. Så la oss gjøre nettopp det. Jeg velger en LLM som er veldig flink på å planlegge. Cloud Opus 4.5. Du tror ikke du får noe særlig bedre. Og så gjør vi sånn her. Take in the episode concept from and edit the system prompt. Replace all occurrences of replace me with fitting text and concept. Vi prøver der. Så det vi gjør da, er at vi instruerer AI-en først om å bake episodens konsept,
altså konseptet av to-do-appen, inn i denne systemprompten. Så nå jobber den så det knaker. Så får vi se da. Det kan hende at vi må prøve et par ganger før vi liksom har den perfekte malen. Men det gjør ikke noe. For dette her er viktig arbeid. Hvis man skal ha skikkelig resultat, så må man gjøre dette viktige forarbeidet. Skal vi se. Der. Ok. Ja, til og med flowcharten. Dette er veldig, veldig bra. Og så har den ikke endret dette i bånd her. Veldig bra. Så nå har vi rett og slett systemprompten for å komme i gang. La oss bare gjøre det. Ok, vi har systemprompten. Så det jeg gjør, er at jeg trykker pluss. Sånn. Nå har den glemt hva den har gjort. Jeg bytter til Gemini 3 Pro. For den er mer enn bra nok til å lage sånne greier som dette. Ja, vi kan la den være. Ok, så for å gjøre dette her nå da, så gjør vi sånn. Read system prompt and proceed with making the app. Da skal vi se. Den er fokusert på å forstå. Aha. Ok, nå har jeg analysert den. Tenker så det knaker. Sånn, der lagde den en plan på hvordan han skulle gjøre dette. Ja, nå kjører skriptet mitt. Ja, det glemte jeg å si. Jeg har laget et lite skript som egentlig bare lager ferdig med with Tailwind React, altså. Sånn at den har et utgangspunkt. Skal vi se, nå vil den kjøre den skriptet. Det lar vi han få lov til. Ja. Du ser at det bare bootstrapper React-prosjektet. Sånn, nå var den ferdig. Og nå, create implementation plan. Viktig, viktig steg. Nå verifiserer den prosjektstrukturen. Ser at alt er installert OK. Det er fascinerende å se hvordan den jobber. Her har vi implementasjonsplanen. Du ser at det er ganske bra at den kommer med slike tilbakemeldinger. I have created the implementation plan for the hostile to-do list. Please review it. I am ready to start building the core infrastructure and components. Ok, så ok. Så siden jeg har vært så nøye med å skrive om ting som state management, data persistence, primary logic loop, så kommer dette i implementeringsplanen til AI-en. Den tenker på disse tingene fordi at jeg har sagt den skal gjøre det. Sustan, veldig populært. CLSX, Tailwind Merge, ja, veldig bra for styling. Lucid React, veldig populært ikonbibliotek. Framer Motion, bra for animasjoner. Skal vi se. Audio Engine. Så her kan du se, strukturen er fantastisk. Den har fått beskjed om at den skal gjøre dette. Ok, la oss bare kjøre på. Proceed implementing. Sånn. Remember to update task list.
as you advance. Dette er også greit å gjøre, så vi kan se han kan glemme seg litt. AI er ikke perfekt. Ok, hva vil han gjøre her? Han vil installere system, CLSX til merge listed react frame motion. Det er greit å følge med på hva som skjer. Ok, jeg synes det er ok. Sånn. Skal vi se. Her lager han utils. Og hva er det han har laget her? Ja, han har laget en utility-funksjon for å merge classes. Det er ganske vanlig praksis å gjøre. Det er fint å se at han gjør det. Use task store. Ja, system. Helt vanlig store. Strålende. Nå, CSS. Og det som er fint å se her, er at siden vi har med Tailwind CSS 4.1, så betyr det at vi har ikke lenger en config-fil. Vi definerer alt i CSS. Og dette respekterer den også, ser jeg, i prosjektet her. Veldig fint å se at den bruker CSS-variabler for å gjøre dette. Det forteller meg at den har forstått oppgaven bra. Her har vi en skript som ikke er helt riktig. Det er en feilmelding her. React Node is a type. Ja. Så det som den egentlig skal gjøre her da, er å gjøre sånn her. Import type React Node. Er det ikke sånn da? Jo, også sånn. Men vi skal ikke kode, den skal kode, så vi lager ikke det. Hva for noe mer spennende har vi her da? Task item. Det er vel en type det også. Ja, så dette er vanlig. Dette er sånt vi kan rydde opp i siden. Vi aksepterer dette. Det jeg aksepterte nå var egentlig at den har laget og endret filer. Helt i orden. Der oppdaterte den task. Ja, så implement death state logic. Og så er det jo litt spennende da, å se hva er det som egentlig kommer ut av dette her. Men nå vil den bygge, han vil få problemer, for vi har feilmeldinger. Det vil den se og prøve å rette, tenker jeg. Skal vi se. Skal vi se. Mye redigeringer her. Han kommer fortsatt til å få feilmeldinger, men det er ok. Dette er som sagt ganske vanlig. Nå er det disse her advarslene. Sånn. Der har vi ikke feil lenger i kodebasen. Vi har bare noen warnings. Og det er fordi at ting kan bli skrevet litt annerledes i disse Tailwind. Men det er i orden. Skal vi se. Sånn. Der bygger det. Så da er AI-en i prinsippet ferdig. Det kan hende at vi støter på noen utfordringer. La oss se walkthrough, for det lager den. Den har blitt implementert. Bla, bla, bla. Veldig flott. Ok. Jeg tenker vi bare kjører den opp, ja, så ser vi hvordan det ser ut.
The hostile to-do list. This application uses audio and visual stimuli to induce anxiety. Failure to complete tasks will result in data loss. Initialize. Buy milk. 30 seconds. Ok, nå skal jeg egentlig forte meg, løpe til butikken, kjøpe melk, løpe tilbake hjem, trykke at jeg har utført dette her. Men det er usannsynlig. Vi gjør det bare for gøy. Skal vi se da, hva skjer for noe? Oi. Det er fantastisk. Sånn, nå la jeg til noen, skal vi se her. Jeg er ferdig. Jeg er ferdig. Ok, da roer han seg. Men, hva skjer hvis jeg oppdaterer nettsida? Ja da! Ok, hva med denne optionen her da? Coward. Ok. Ok, jeg har sett nok, men det er fantastisk. Dette er en fantastisk start. Det er akkurat sånn jeg ville ha den, men la oss prøve å gjøre noe, for nå er på en måte rammeverket på plass. Vi har en app som er satt opp på den måten vi ønsker, profesjonelt. Den bruker Sustand, og den bruker State Management, Local Storage for Persistence og så videre. La oss si at vi har lyst til å gjøre litt endringer. Så sånn her blir det da, når jeg skal lage ting. Hvis du prøver å liksom få en AI til å være ekstrem, så prøver den å være så ekstrem den kan være innenfor lovlighetens grenser. Så la oss se hva han klarer å spytte ut her når vi har sagt at vi vil at den skal være som et mareritt, denne to-do-appen. Ok, her kommer Proposed Changes. Nightmare Audio Engine. Binaural dissonant beating. Add secondary oscillator slightly detuned from the main run. What? Heartbeat, static burst, shepherd tone. Ok. Glitch keyframes, invert. Dette her ser helt supert ut. Ok. Så det vi må gjøre da er looks good. Respect the code structure and established code base. Proceed. Okay, Nightmare Protocol initiated. Får vi se da. Ja, den er tatt ned, det er greit. Nå er jeg veldig spent på å se hva som kommer ut av dette her. Ok. Ja, lagde noen animasjoner.
Det er fint at den har en photosensitivity mode, da. Tenker faktisk på det. Det har ikke jeg bedt noe mer av. Her hadde den en feil når den prøvde å redigere task item. Det oppdaget den. Så da gjorde den det på nytt igjen. Nå prøver den å kjøre build. Jeg kan ikke se noen feil. Ok. Run, fail, they know, look behind you, stop, give up, it hurts. Ja, så nå kjører den opp walkthrough-dokumentet og sånne ting. Det vi har lyst til å gjøre er å bare prøve. Hvordan ser dette her ut nå? Ok. Det ser jo veldig bra ut da. Jeg så ikke stor forskjell. Ja, ok. Jeg kjører en runde til. Jeg kunne sikkert skrevet dette bedre. Altså, engelsk er ikke mitt morsmål, men jeg tror det skal gå veldig fint. Den forstår hva jeg vil. Så siden dette her ikke er et sånt jeg bare sier ok, kjør på. Breathing UI. Ja, det liker jeg. Hallucination engine. Breath click footstep. Ja, jeg lurer på hvordan han skal gjøre det uten disse lydklippene. Genererer han lydene, eller hva? Randomly flick to screen darkness. Ok. Ghost input. Ja, den kan være et problem, men ok. Her ser han har litt vanskeligheter med å redigere filene. Og det så den selv. Her ser du at den er akkurat de 3 samme filene. Leser de på nytt igjen. Og igjen så har han problemer. Ikke uvanlig. Der. Så CSS-filen står igjen. Der har han problemer. Så det er viktig å følge med her. Som sagt, AI er ikke perfekt. Så jeg har tatt et notat av at CSS-filen, den hadde den et problem med.
Og det var Skal vi se, det er lettere for meg å Skal vi se. Den fila. Så jeg tar reject på den. Så ber han prøve på nytt. Den skriver at den er frustrert. Smaller CSS block within theme. Ok, så han vil prøve å bare ta en porsjon av denne CSS-filen. Den er ikke veldig lang, så jeg skjønner ikke hvorfor han sliter så fælt. Men så lenge han bare får jobben gjort, så er jeg fornøyd. Der. Ok, så nå skal den være ferdig. Vi kan prøve å kjøre build selv, for det gjorde den ikke. Og her får vi et problem. Så det jeg gjør da, det er en feil. Jeg bare paster den inn her. Så den bruker aldri hallucination timer. Det er det som er feilen. Og siden det er litt strengt innenfor TypeScript, så vil ikke denne her ha suksess på builden, med mindre vi enten fjerner eller implementerer hallucination timer. Så vi ser hva den gjør for noe. Fixing unused variable error. Så hva var det han gjorde? Pinpointed a leak. The hallucination timer value is never read. Needs update to clear this. Ok, så hvis vi ser Ja, så han bruker egentlig bare if ikke er 0, og så er 0. Ok, jeg vil gjerne se Ja, han setter den jo. Og der er den implementert. Ok, supert. Nå vil den kjøre build. Og det tenker jeg er en suksess. Supert. Da prøver vi appen på nytt igjen. Det her er, selv om et tullete konsept, måten jeg jobber på med real life prosjekter. Ok, skal vi se. Ja, den er litt mer grafisk nå. Litt mer lyder. Ok. Yes. Det var det jeg hadde for i dag. Jeg håper dere synes det var litt artig å være med på hvordan man gjør dette her. Så hvis dere vil se mer som dette, så følg med, for det kommer flere episoder. Så takk for meg.